Vi starter med en liten orientering av timen her, som dere kanskje vet om, men i hvert fall slik at de som ser på video får det også med seg, som ikke er her. I dag på første sida på Himmel.x så har vi en del nyheter. Helt nederst til venstre så har vi en del nyheter. Og her vises bare de tre siste nyheterne, men hvis du trykker på siste nyheter, så får du en liste over alle. Og side 1 og side 2, det begynner å bli noen nyheter nå. Hvis vi går på den første nyheten, som er spørreundersøkelse, så er det en gruppe studenter i SCM 300 som har en spørreundersøkelse, og de ønsker at vi tar og gjør den spørreundersøkelsen, og vi kan jo høre hva de sier selv. Hvis vi trykker på den videoknappen der, så har de laget en egen promovideo. Det er ikke sikkert dere hørte det, for det var litt lav lyd, men det de sier, det er rett og slett det at hvis du trykker på den linken her, så blir du med, så kommer du opp hit, og da er det en sånn spørreundersøkelse som de har i SCM 300 Survey Design, for de skal finne litt ut om vanene til oss, og hvordan vi har liksom respondert på det at vi har det her på video, og de har en del spørsmål i den sammenheng. Så om dere har 2 minutter, det tar ikke mer enn 2 minutter. 2 minutter til å fylle ut den der ved en passende anledning, så er jeg sikker på at den gruppa har satt pris på det. Og det blir også viktig for oss som driver med det her. Vi er jo omtrent 10 fag da, som har video nå i høst. 2013 så er vi cirka 10 fag med video. Og de 10 fagene, det kan det hende at dere vet da. Men igjen, hvis vi går på nyheter og her, så står det fag med video høst. Nå i høst, så er det altså den lista her som har fag som har video slik som vi har i dette faget. Og hvis dere har 2 minutter, så ta gjerne og gjør den spørreundersøkelsen der. Da er jeg sikker på at de blir glad, og jeg blir glad for å høre hvordan dere oppfatter dette her. Ok, da går vi tilbake til dagens tema, og jeg har lyst til at vi skal slå opp på side 162, og jeg skal ha en liten kommentar på det her med kjerneregelen. Side 162, slå opp på kompendiet, side 162. Så skal vi ha en liten kommentar der. 3-4 kjerneregelen. Side 162 i kompendiet. Der har jeg lyst til at vi skal skrive ned en pitteliten ekstra ting som ikke står i kompendiet. Så det aller første jeg vil at dere skal gjøre, det er en liten skrivefeil her på ligning 122. Så her skal det stå en David. Det skal stå DG av U, det er U. Så her skal det stå en David akkurat her. Akkurat foran G-en der, så skal det stå en David, så hvis alle skriver på det, ligning 322, en David skal stå der. I tillegg til det, så har jeg lyst til at vi skal skrive ned kjerneregelen på en måte som gjør at vi kanskje husker den litt bedre. Det er det at, jeg vil se på det eksempelet igjen, og gjør det eksempelet en gang til på side 162. Men jeg skal bare skrive til en ekstra ting. Jeg skal fortelle dere når jeg kommer til det punktet at jeg skriver nye ting. Så jeg starter bare med å skrive det som er her. At f av x er lik x i andre pluss 2 opphøyd i tiende. Så det vi ofte gjør da, det er når vi ser at det her er litt mer komplisert enn det vi greier å derivere sånn på strak arm, og særlig når vi har det som kan se ut som en kjerne her nå, så skal vi tenke litt på kjerneregelen, og la meg si litt mer om akkurat det. Hvis vi har det vi kan kalle en strukturfunksjon, som er en funksjon som viter hvordan struktur den her har i prinsipp,
Så det strukturfunksjonbegrepet som vi nå skal introdusere, det ikke noe som på en måte offisielt i matematikkens verden. Det bare noe vi skal bruke for å huske hvordan det fungerer og forstå hvordan det fungerer. Så hvis vi har en strukturfunksjon, og det her kan dere skrive, strukturfunksjon, så kaller jeg den g av u, og det u oppe i tiende. Strukturfunksjon g av u, u oppe i tiende. Kan vi skrive på side 162. Og når dere har skrevet ned det, så kan vi stirre litt på den funksjonen her og forstå hvorfor kaller jeg den der for strukturfunksjon. Hvis vi ser på denne som er utgangspunktet. Dette er utgangspunktet. Og kan vi spørre oss selv, hvilken grov struktur har denne funksjonen her? Jo, litt enkelt sagt kan vi si at grov strukturen til den der er etter andre lureri opphøyt i tiende. Men hvis vi da tar og definerer oss en u, som er da det som står inne i parentesen her, x i andre pluss 2, da ser vi da at denne strukturfunksjonen og denne opprinnelige funksjonen som vi startet med, er akkurat samme ting. Kjøper dere den at denne strukturfunksjonen her, det gjenspeiler hovedstrukturen til utgangspunktsfunksjonen. Så det er bare pam, oppøyd i tiende. Pam, oppøyd i tiende. Akkurat samme struktur. Så hvis vi da bare tar at pam, er x i andre pluss 2, så er vi i mål. Og da kan vi si, da kan vi faktisk skrive kjerneregel på norsk, en sånn veldig sånn huskeregelmåte, som ikke er matematisk, altså, men bare sånn huskeregelmåte. Huskeregel, og den kan vi prøve å skrive akkurat til venstre for 1,22, eller til høyre for 122, eller rett under. Så gjerne skriv det, jeg tror du får plass her, eller du får plass under, eller til høyre, for det er ikke mye vi skal skrive her. Huske regel. F derivert av x er lik struktur. Strukturderivert gange kjernederivert. Å derivere en funksjon, det er først å derivere strukturen, og så deriverer vi kjerna etter det. Strukturderivert, kjernederivert. Det er huskeregelen for kjerneregelen. Strukturderivert gange kjernederivert. Og la meg nå bare ta det nøyaktige samme eksempelet som står i boka og som vi gjorde sist gang, så det trenger dere ikke å skrive av. Men jeg vil bare gjøre det eksempelet en gang til, der vi skal ha denne huskeregelen i bakhodet, når vi gjør samme eksempelet for andre gang. Så da kan dere bare se på hvis dere vil, for det står i boka, og det gjorde vi også siste gang. Så da vil jeg ta det eksempelet der. Vi skal finne f derivert av x. Det er den tingen der. Ok, og da skriver jeg det på den måten her da. Det er jo ifølge kjerneregel g derivert av u gange u derivert. Nå skriver jeg det med den type notasjon. Det går også fint. Det er like bra som den andre, og kanskje den andre er hensiktsmessig i andre sammenhenger. Men da må vi huske på at den vi skal derivere med hensyn på her,
är u. Och det vi ska derivera med hänsyn på här är x. Det framgår entydigt av den där notation. Men det går också an att göra det på den måten, visst du föredrar det, det bestämmer dere. Men prisen dere betalar, visst du gör det på den måten, är att du måste huska på vilken variabel u eller x dere deriverar med hänsyn på. Så sier kjerneregelen, når vi har en litt sånn komplisert strukturfunksjon, så sier kjerneregelen at vi skal bare ta strukturen og derivere den, og så kjerne og derivere den, og så multiplisere eller gange sammen. Det er det kjerneregelen sier. Ok, men da setter vi inn da. Strukturfunksjonen skal deriveres, og strukturfunksjonen er u i tiende. Og så skal kjernen deriveres, men kjernen er jo den tingen der. Og den greier vi å derivere, for den skal u-deriveres. Og da kan vi bruke de vanlige regnereglene, og med vanlige derivasjonsreglene som vi håper at dere har i hodet er den her. Hvis vi har funksjonen f av x er lik a ganger x i nils, hva er da den deriverte av x? A, og så skal nilsen nere, er den etasje lenger ned, sånn, ganger x oppover de. Riktig. Så bruker vi den her, og da skal tieren ned dit, så det blir 10 opphøyd i niene. 10 ganger u opphøyd i niene. Trekker fra 1 oppi der. Da har vi derivert strukturen, og så gjenstår bare kjernen. Skal vi derivere den der? Hva blir derivert av x i andre? Og derivert av den der? 0. Så det blir bare 2x. Ok, da har vi det. Så har vi en u der, og en x der, og så har vi en 10er der, og en 2er der. Hva foreslår dere at vi gjør? Skal vi stoppe der, eller kan vi gå videre nå? Det er ofte et spørsmål. Når skal vi stoppe? Når skal vi gi oss? Ja, da ser vi her at vi har 10 ganger 2, og det her er familieargumentet som vi bruker å si, at vi samler dem som er i familie. Alle tall i samme familie, x i første er egen familie, x i andre er egen familie. Så alle som er sånn kan vi liksom samle sammen. Men de som er ene barn eller de som ikke er familie, de kan vi ikke gjøre noe med, og da stopper vi. Men 12 er i samme familie, og 10 ganger 2 er 20. Og så setter vi ikke inn for u, for det at vi ønsker at den deriverte skal være en funksjon av x bare. Ja, men da setter vi inn for u da. Her nå, som blir bam bam opphøyd i niene. Og det her er det u som er x'en kan vi ikke gjøre noe med. To strekk bak, to strekk foran. Kjerneregel. Struktur derivert gange kjerne derivert. En liten generell ting som jeg har lyst til å se og vise dere nå. Det er kanskje trivielt, men igjen så er dette såpass viktig at vi bruker et enkelt eksempel på å vise det. I matematikk så er det alltid en ligning i bildet. Altså et likhetstegn. Hvis du har bare et uttrykk uten et likhetstegn, da har jeg lyst til at det skal
ringer jeg en bjelle i hodet deres. For det skal være et likhetstegn. Så å si alltid i det kurset her i hvert fall. Og legg merke til det at jeg tenkte å skrive f av x er lik, og så f av x er lik, for de har nå 1, 2, 3, 4 steg i ordet her. Og jeg trenger ikke da skrive f av x er lik, pam, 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 f av x er lik, pam, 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 f av x er lik, f av x er lik. Du ser at måten vi fører det på er at vi har en f derivert av x, som er lik, rett under, er lik, og så rett under, er lik. Slik at hvis vi starter da, altså retninga, altså prosessretninga, er å starte her, og så går vi bortover, og så ender vi opp her. Og det er derfor jeg sier to strek foran og to strek bak, for hva er det som er lik det uttrykket her? Riktig, det er f derivert av x som er lik det der. Så jeg setter ikke likhet under hele, alle fire stega. Jeg sier at det er f derivert av x som er lik, pam, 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 pam. Sånn kan det være lurt å føre en matematisk ligning når vi har en 3-4 mellomregninger. Så hvis de skal prøve å gi noen tips da på øving 4, så la oss se på oppgave C for Klaus. Hva er strukturen her? Hva er strukturfunksjonen i oppgave C? Hva er strukturen i den f av x-en der, oppgave C? Strukturfunksjonen, jeg vil kalle den for g av u da. Hva er strukturfunksjonen til den oppgave C? Hvis vi ser her, hva strukturfunksjonen her har vi sett, er u i tiende. Hva er strukturfunksjonen til C? Hva er u da? Det er riktig. Det er rett. Det er den strukturfunksjonen. Skal vi se på en ligning til. Oppgave David. Hva er strukturfunksjonen til oppgave David? G av u. Nei, jeg mener strukturfunksjonen, ja. G av u. Kvadratrot av u, ja. Men det er jo det samme som... Yes, bra. U oppe i den halve, ja. Og hva er u-en her? X i andre pluss 4, ja. Det er rett. Da har vi strukturfunksjonen. Og er den lett å derivere da? Hvordan deriverer vi den? Det er sånn. Så å derivere kvadratrøtter... Det er bare å huske på at kvadratrot er bare en overhipp og overfancy måte å skrive u opphøyd i en halv på. Og når kvadratrota ikke er noe annet enn opphøyd i en halv, da kan vi bruke den da. Og hvis vi ser på e da, den ser jo kjempekomplisert ut. Har det noe med kjernereglene å gjøre? Ikke nødvendigvis, for her har vi ikke... Her er liksom kjernen bare... Er ikke noe spesiell struktur, altså kjerne her. Slik at her bruker vi bare det faktum at kvadratrota er det her. Opphøyd i en halv. Og så ting står i kjelleren. Så blir det her bare x opphøyd i minus en halv. Så den første leddet her...
det første ledet her, den funksjonen der, som funksjon Edvard. La oss se på E. Skal vi se på E her. E, det f av x lik. Dere enige at det her samme som minus 2 ganger x opphøyd i minus en halv? Kjøper dere det? Bra. Kjøper dere at det der det samme som 2 delt på 3 ganger x opphøyd i 1 pluss en halv? Altså 1 pluss en halv. Som er 3 halve. Kjøper dere det? Og så skal vi derivere den her. Og da bruker vi bare en A. Så her slipper vi unna kjerneregel. Trenger ikke den her. Hva er dette her for noe da? Den funksjonen der. Bjørnar. Hva slags type funksjonen er, og hvilken regel tror du vi skal bruke på bjørnar? Brøk, ja. For bjørnar, den på formen en eller annen funksjon der, delt på en annen funksjon. Så her bruker vi derivasjonsregelen for en brøk, som står i formelsamlinga, som jeg har veldig lyst til at dere skal begynne å bruke fra og med i dag. For det den, og bare den sammen med kalkis, dere har lov å ha med på eksamen. Så begynn å bruke den der, og gjerne ha sånne elefantører eller sånne merking hvor dere finner ting her. For det er denne dere har lov å ha med på eksamen. Bruk den på øvingstimen senere i dag. Spørsmål til derivasjon og kjerneregel. Var det her halvmatematiske her, halvnorske her, var det oppklarende? Hjalp det litt? Ja. Og her et eksempel da. Strukturen til den her kjernen opphøyd i tiende når kjernen pam, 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 pam. Dette kjerneregelen. Da, hvis det ikke spørsmål da, så går vi til følgende side. Vi går på side 171 i kompendiet. Vendepunkta 171. Vendepunkter, det diskuterte vi sist gang så vidt. Og jeg tror vi starter med å se på et eksempel. Og det var det eksempelet her. Vi har f av x som en tredjegradsligning. Vi hadde f av x som en tredjegradsligning. Og den ser sånn ut. Og vi skal tegne den andre deriverte og fortegnskjema for andre deriverte. Og finne ut når den andre deriverte positivt, negativ og null. For som vi sa tidligere, men kanskje ikke på en klar nok måte, veldig forenklet sett. Og veldig sånn tabloid sagt, så kan vi faktisk si det at derivasjon, i hvert fall første deriverte, derivasjon, det dreier seg om diskusjon om en kurve går oppover, nedover, eller flatt. Så øving 4 som dere har, og som i tur mange oppfatter som litt vanskelig, for at hun jo litt vanskelig, men egentlig så dreier det seg kun om
spørsmålet om en kurve går oppover, nedover eller flat. Så hvis vi ser for eksempel nå på øving 4 her, så skal jeg hjelpe dere litt med den oppgaven der. Så gjør vi det øving 4. Øving 4, og det her er oppgave hva for noe? Er det oppgave 4, 5? Ja, det er oppgave 4. 4. Så skal jeg bare gi dere i prinsipp da, hvordan vi skal diskutere det her. Oppgave 4. Oppgave 4, og det her er oppgave C eller D, eller hva det er? J. Tegn gjerne følgende ting innatt med kurva, ikke for hjelpelæreren sin som skal rette dette her, men for deres egen del, slik at vi ser hva det er for noe. Her står det, på den øverste her. Ja, det er litt dårlig oppløsning da, men vi prøver på det beste. Vi får prøve å gjøre det beste ut av det. Det som står her. Her står det del y del c. Står det. Del y del c. Og hvis vi skal da plotte en kurve, hva skal stå på den vertikale aksen, og hva skal stå på den horisontale aksen? C på den horisontale, ja. Og hva skal stå her? Y, ja. Og y er hva for noe? I den sammenheng her, i generalbudsjett sammenheng, så er y hva for noe? BNP, bruttonasjonalprodukt. Bra. Og hva er C for noe i generalbudsjett sammenheng? Konsumraten, ja. Og da er spørsmålet, og det her er den deriverte, og den derivert i, med hensyn på C, så det betyr at det er den deriverte når det er C som er variabelen, altså konsumraten er variabelen. Og når den deriverte er sånn at den er positiv, for her står det jo at den er positiv. Det står her. Når den der er positiv, hva kan du da si i prinsipp om den kurva her? Bare i prinsipp altså. Går den opp eller går den ned? Så den går typisk noe sånt altså, på vei oppover. Så hvis jeg for eksempel starter her, og så øker i C, hva vil da skje med y? Vil da y øke eller minke når c øker? Ja, så det betyr at når c øker, hva skjer da med y forutsatt at den deriverte positiv? Y øker. Bra. Hvis nå, mot formodning, hvis vi ser på den andre her, som er naboen nede, dersom vi er i det tilfellet når den der er negativ, altså stigningstallet eller brattheten er negativ, hvordan vil da kurva gå i prinsipp? Et eller annet sånn. Slik at når C øker i dette tilfellet, så kommer her C øker. Hva vil da skje med Y? Den minker, ja. Er det? Og det tredje og siste tilfellet, da tror jeg ikke jeg har lyst til å hjelpe dere, for det kan ikke få lov å gjøre selv. Så faktisk, det det her dreier seg om, å ha en diskusjon rundt den deriverte, å ha en diskusjon rundt stigningstallet til en funksjon, det er rett og slett å svare på spørsmålet, går grafen opp, ned, eller flat? Det er businessen. Ja. Oppgave 4. Vi har gått igjennom oppgave 4 på en indirekte måte. Så egentlig ikke på en direkte måte, men vi er i prinsipp i stand til å gjøre en del av det.
Men vi kan diskutere det her mer i øvingstimen, for jeg blir her i øvingstimen etterpå og hjelper dere. Men la oss da gå tilbake til kompendiet, og da vi på side 171 i kompendiet. Og det oppgave på side 171 i kompendiet, det dreier seg egentlig om akkurat det samme, for det dreier seg om diskusjon om, skal vi se, 171. Hvor gjorde jeg av arket mitt? Tre, sju vendepunkter. Det dreier seg om diskusjon om saker og ting. Og da med saker og ting så mener jeg en deriverte da, eller andre deriverte, eller hvilken som helst orden av en deriverte, går opp, ned, eller flatt. Det er faktisk hele diskusjonen. Så den diskusjonen vi har gjort her, opp, ned, flatt, den diskusjonen skal vi repetere i den sammenheng. Og så vi ferdig. Så her, når vi har en tredjegradsligning sånn som dette, så skal vi plotte den, så da bare går det rett på sak. Og da blir den sånn som det her. Og da forklarte jeg forrige gang hva som skjer når vi diskuterer den deriverte, altså den andre deriverte. Så ser vi det at når den andre deriverte, som var gitt ved, er dere som husker det uttrykket for andre deriverte? Skal vi bare skrive ned da. F av x er lik x i tredje minus 3 halve x oppøyd i andre pluss minus 2x pluss 7. Stemmer det? Og så tar vi først den første deriverte. For å komme til den andre deriverte så må vi gjennom nummer 1. Treeren går ned, 3x i andre. Toeren går ned og tar livet av den toeren der, så det er bare treeren som overlever. Her, derivert av 2x minus 2x er minus 2. Og det å derivere, ta andre deriverte, det er å bare ta derivert av den deriverte. Så da tar vi den. Toeren går ned, da får vi 6x. Da er det bare treeren som overlever. Og her faktoriserer jeg på en spesiell måte. Vi tok sekseren utenfor. Men jeg har ikke noen sekser her. Kan sette tre utenfor her. Men grunnen til at jeg gjorde akkurat sånn, at her er det den enkleste måten å faktorisere på, der vi umiddelbart kan svare på spørsmålet ved hjelp av stirremetoden, når spørsmålet er, for hvilken verdi av x blir den andre deriverte lik null? X lik en halv, ja. Og det er enkelt å se når vi setter sekseren utenfor, men vi kunne ha satt treeren utenfor. Det er helt ok. Hvis vi hadde gjort det, så hadde vi fått 3, 2x minus 1.
Og da kunne jeg spurt samme spørsmål, og dere greier det, men da må dere tenke, gjøre litt mer hoderegning, mellomregning i hodet. Vi kunne fortsatt spurt spørsmålet, for hvilken verdi av x er den andre deriverte lik null? Du ser at det en halv, men her ser du kanskje enda enklere at det en halv. Men hvis dere foretrekker å gjøre det på den måten, så det greit. Det lov å stoppe der. Så det ok. Det bestemmer dere. Samme ting. Men her, når vi plotter den figuren her nå, så har jeg lyst å kanskje bare plotte den i prinsipp her. Ja, det her bare prinsipp. Vi skriver ikke på noe tall i nå. Og da vil jeg igjen bruke linealen da. Vi ser at vi etter oss alt på vei oppover her. Men det går bra med oss, og det går oppover. Vi på vei rett vei, men det går mindre og mindre bra. Så vi er liksom på vei på den nedturen. Sånn på en måte. Mens her er vi på vei sånn. Da ser du at vi på vei den veien, på vei ned. Og så der, når vi på midten, så begynner ting å gå litt bedre igjen. Nå liksom går det rette veien. Så det skjer noe i det punktet her. Slik at når vi på den siden, så går vi litt. Det går bra med oss, men det likevel på vei nedover. Og her kan vi si vi på vei nedover. Vi kan si at det går dårlig med oss, men vi på vei oppover likevel. Så den andre deriverte, så her er det bare funksjonen da, men den andre deriverte, den forteller oss noe om vi på vei nedadgående eller oppadgående. Slik at her, på en måte, siden vi er nedadgående her, kan skrive på nedadgående her, og så på denne siden så er jeg på en måte oppadgående. Og for å illustrere det faktum at å si noe om at vi er vi nedadgående eller er vi oppadgående, så kan vi se på den andre deriverte, og den er negativ når x'en er mindre enn en halv, så den her er negativ, for eksempel når x'en er lik null, så det blir null minus en halv, og det blir minus tre totalt. Så da er den andre deriverte, den er negativ. Og når x'en er større enn en halv, for eksempel når x'en er lik en, eller to, så det er to minus en halv, så 1,5 ganger 6, som er positivt. En strek. Slik at her kan vi si vi er nedadgående, nedad skriver vi bare, og oppad. Og for å illustrere det, så tegner vi bare en pil ned sånn, og den sånn. På en måte, for det den her illustrerer, er at det er nedadgående, mens på høyre siden av en halv, så er vi tross alt oppadgående. Skriv dette ned rett inn i kompendiet. Dette at du ikke står der spesifikt. Og skriv det gjerne på side 172, om du vil. Eller i nærheten.
sammen med en figur, for det kanskje det enkleste, og sammen med fortegnsskjema til f derivert av x, så skriv f dobbelt. F dobbelt sier noe om oppad eller nedad. Ja, og det en sier, det hadde vært mer presist å si om stigningstallet til f av x oppadgående eller nedadgående. Og det jeg enig i, det mer presist. Så det faktisk så bra kommentar at jeg velger å gjøre noe med det. Sier mye om f derivert, altså stigningstallet. Det helt rett, altså en kjempekommentar fra bakerste benk. Så vi kan skrive det som en ekstra kommentar da. F dobbel sier noe om en enkeltderiverte oppad eller nedad. F dobbel sier noe om stigningstallet på vei oppover eller nedadgående. Og det betyr her nå, her vi på en måte litt nedadgående, den deriverte, og her vi oppadgående. Så igjen, hvis vi illustrerer dette her, hva skal jeg si, dynamisk, så hvis vi ser at vi en liten, ja, om vi en liten maur som klatrer på det fjellet her, og så mauren, det her sier noe om stigningstallet, her det ganske bratt. Men vi ser nå at det går oppover, men du ser det går mindre og mindre bra med oss. Det går mindre og mindre bra. Så, men der skjer det noe, og så begynner det å gå litt, nå går det liksom bedre og bedre igjen. Vi på vei nedover riktig nok, men det går bedre og bedre. Og så begynner det å gå skikkelig oppover. Så det punktet der, her det en vending fra å gå fra nedadgående over til oppadgående. Det punktet der det skiftet skjer, det her. Og det punktet har fått et eget navn. Vendepunkt. Men jeg vil faktisk påstå det jeg sa litt tidligere i denne timen her, at det den deriverte dreier seg om, det rett og slett diskusjonen. Vi på vei nedover, oppover eller flatt? Et fortegnsskjema har som eneste livsoppgave her i denne verden å hjelpe oss til å finne ut om hvordan en størrelse vi ønsker å diskutere, om den størrelsen går ned eller opp. Og akkurat her så er det akkurat null, og der er det flatt faktisk, akkurat i hjørnet, eller i bunnpunktet. Men et fortegnsskjema, det har sin eneste misjon å hjelpe oss til å finne ut om vi går ned eller opp. Det er faktisk hele businessen. Om brattheten, stigninga, går ned eller opp. Så det vi sier her da, og her egen setning, hvis vi alle slår opp på side 173, det her, det kalles et vendepunkt når vi går fra nedadgående til oppadgående. Og det eneste som er saken da, da går den andre deriverte fra et fortegn til et annet fortegn. Fra minus til pluss. Da har vi et vendepunkt, eller det kan også gå andre veien, fra pluss til minus. Ja. Er det alltid mellom lokale maksimum og lokale minimum?
Det er et godt spørsmål. Det er et kjempegodt spørsmål, så jeg tar og repeterer spørsmålet så alle hører det. Det hun spør om at her vendepunktet, og der lokalt Max, og der lokalt min, og akkurat i det tilfellet her, så ligger vendepunktet midt mellom. Spørsmålet er det alltid sånn at et vendepunkt ligger midt mellom? Svaret nei. Sånn det ikke alltid. Men akkurat her så det. Tilfeldigvis. Da tar vi oss en pause.